Viggo Kristiansen krever nesten 90 millioner kroner i erstatning og oppreisning fra staten, skriver Dagbladet. For snart ett år siden ble Kristiansen frikjent i Baneheia-saken etter å ha sonet 21 år i fengsel. Han fikk tidligere i år tilkjent 10 millioner kroner i forskudd på erstatning. Det eksakte kravet er på 89 815 602 kroner. Brynjar Meling, du er advokat for Kristiansen. Hvordan har dere kommet frem til det beløpet? Dette er jo et høyt beløp hvis man hører på det isolert sett. Samtidig er det et nøkternt beløp hvis man ser hensynet som ligger bak en slik størrelse. For det snakker om et tapt liv. Så det var viktig for oss når vi skulle fremme slik krav at vi hadde med oss gode krefter. Så vi var veldig glad for å få en av landets fremste eksperter på erstatningsrett, advokat Gjerstad, med oss til å utarbeide og fremme kravet. Og nøkternt har vi kommet fram til at det er rundt 90 millioner, hvor 60 millioner er da en oppreisning for ikke-økonomisk tap. Fritz Moen ble tilkjent 16 millioner etter sin død for 18,5 år i fengsel. Per Liland fikk 13 millioner etter 14 år i fengsel. Begge ble frikjent for drap. Hva er grunnen til at dere mener at Viggo Kristiansen skal ha vesentlig mer enn det de fikk? For det første er jo tiden i seg selv som har gått siden disse to eksemplene du nevner en egen faktor som medfører at beløpet naturlig nok kommer høyere av den grunn. Samtidig så er det også noen hvordan saken til Viggo Kristiansen er blitt har fremstått i mediene, hvordan han har vært utsatt for en enorm belastning, og så er det også en grad av uaktsomhet knyttet til både selve domfellelsen og at den ikke er blitt gjenopptatt før, som gjør at vi mener at dette er skjerpende for erstatningsansvaret. Han har allerede fått utbetalt 10 millioner, som vi sa. Hvor sannsynlig mener du det er at han kommer til å få 80 millioner til? Vi hadde ikke fremmet et krav på 90 millioner hvis ikke vi mente at det var realistisk. Dette er et nøkternt krav, og det er der det skal ligge. Så vi er trygge på at staten kommer til å komme oss i møte, at Justitsdepartementet kommer til å ta en rask behandling og utbetale kravet ganske snart.